kostymistene har jo sine daglige rutiner med å passe på at filmene på plass og få følge med oppstartene og sjekke lyd I salene og ja, sånne ting. Teknologien skal ta over, på en måte at det ikke blir filmer. Nei, det har jo allerede skjedd. Det jo nesten ikke filmer da. Vi har nesten bare retrospektive programmene våre, noe som faktisk kan vises på film. Så, men det sånn, ja. Men folk må det være uansett. Vi fremdeles folk på jobb.